Hvorfor Leica? Hvorfor Venezia? Hvorfor Mercedes? Hoka-sko? Hvorfor svart-hvitt? Lidenskap, det er... Det ligger i oss alle, tror jeg, for et eller annet. Min lidenskap er da Leica og fotografering. Og... Heimbygda mi, som jeg er veldig glad i. Og kombinasjonen av dette har blitt til et prosjekt Høyanger i svart-hvitt. Jeg er veldig glad fordi at jeg har noe jeg brenner for. Og jeg er sikker på at de som tar på seg hoka-skoa for å ta seg en løpetur, de som setter seg i Mercedesen for å kjøre en standspes en god, fin tur, at de har de samme følelsene. Selvfølgelig så kan det variere i grad, men lidenskap er noe som jeg håper alle har et eller annet av. Noen ganger kan jo lidenskapen ta overhånd, og du blir dratt litt for langt inn i det. Sånn så er nå en av de fotograferne jeg følte en stund, David Norton fra England, kom opp med et sett fotografi som jeg synes var fantastiske. Landskapsfotografi og steder i Sør-England som hadde vært. Og det endte jo med at vi bestilte oss flytur til England, leiebil og kjørte rundt i England på de samme plassene som han hadde vært og tatt bilder. Og det å stå der, og det er ubeskrivelig. Det er helt fantastisk å få være til stede i en sånn intens, følelsesmessig tur. Et av de stedene som David Norton da følte oss til var Marazion. Ligger nær av Penzance, selv på sørkysten av England. Der ligger St. Michael's Mount, og rett på landet der så er en pub. Og der sitter du med ryggen gjerne til, og så kikker du ut, og så kjører du da biler ut og inn fra St. Michael's Mount. Og så tar du deg et pils eller to, og da har tidevannet ordnet opp, sånn at når du snur deg igjen, så er vegen vekke og båter kjører atter fram. Da bør du ikke være for full, for å si det sånn. Men det var en opplevelse. Og på veggen så er jo tidevanns oppsetter der og sånne ting. Så hvis du er i nærheten, så bør du absolutt reise til Marazion og så oppleve dette. Veldig, veldig fin plass å ta bilder og fotografere. Ta med stativ for lengre lukketider. I februar 2020 så satte jeg meg ned og så skrev jeg et e-post til Leica i Tyskland, i Wetzlar. Og spurte om de ikke kunne være så snill å lage en Q2 monokrom. Jeg fikk jo aldri svar på det, og i ettertid så har jeg jo skjønt hvorfor. For de var jo langt foran meg og hadde jo selvfølgelig begynt på et sånt kamera for lenge siden. Tilfellighet at de hette det samme. Men de hadde da M10 monokrom som kunne bare ta svart-hvitt bilde. Og der er det manuell fokus. Med mine øyne så blir det litt vanskelig. Så jeg hoppet jo da på en monokrom variant med autofokus. Og på høsten 2020, Leica Q2 monokrom. Og kjempeskuffelse i begynnelsen, fordi at prisen er jo så himla høy. Men på en eller annen måte til slutt så klarer en jo å skaffe det, selv om det tok et år. Jeg er veldig glad i det kameraet her, og jeg er veldig glad i svart-hvitt, som prosjektet mitt fra Høyanger kommer til å bli.
svart-hvit. Det å gå rundt i gaten i Høyanger nesten hver dag med apparatet klart, det gjør noe mer. Det blir fokusert, og du ser egentlig bygda di litt på en annen måte enn normalt. Veldig kjekt å treffe folk som på tur, sånn som her. Kjartan Langva, eks-ordføreren vår, går på tur i dalen her daglig. Å treffe på han oppi her, det gjør du uansett om det er sol, regn, snø eller hva som helst. Veldig kjekt å oppleve og se bygda si på en litt annen måte. Hvis du holder med et engelsk fotballag, så vil du jo gjerne reise til England for å være på tribunen og føle lidenskapen til de rundt deg som holder med samme lag. Og jeg har vært der også, men 2019, da reiste jeg til Wetzlar i Tyskland, hovedkvarter til Leica, og overnatta på hotellet der i to netter for å få sugd inn atmosfæren, gå på utstilling og være til stede der nede. Jeg hadde med meg kamera og gikk rundt der nede, og det var helt fantastisk flott. Når jeg skulle opp på hotellrommet, så gikk jeg gjennom ganger med flotte bilder tatt av kjente fotografer og quotes som sto oppe til veggen, og fine røde border bortover. Når jeg kom inn på hotellrommet, over senga var det fantastisk bilde av store fotografer. Og da får du den der følelsen at her har jeg lyst til å være. Dette her er egentlig det jeg liker, og den atmosfæren jeg har lyst til å kjenne på. Så gikk vi og så på utstillinger og kamera, gamle kamera langt tilbake i tid. Vi sto og så inn i salen der de sitter og jobber. Det er bare svære vindusflater som viser folka i arbeid. Det er altså, du kommer så tett på at du blir engasjert. Du får bare lyst til å ut og ta bilder, rett og slett. I skogen utenfor Leica sitt hovedkvarter, så var det en turløype med i Leicas ånd, for å si det sånn, at du kunne gå, og det var lagt opp til at du kunne fotografere dyr og litt forskjellig. Så hele området var veldig fint sammensatt, og inne i byen så er det fotopunkt på gata. Det var min lidenskap, og jeg er sikker på at du har en også. Så dyrk den, og kos deg, for det er sånt som en brenn for, som gjør det verdt å leve. Lykke til. Skriv gjerne under hvordan lidenskap du har. Så snakkes vi.